Gaza 2009. Palestinske kvinner og barn slaktes ned. Ambulansene går i skytteltrafikk. Midt i bomberegnet kjemper en norsk lege for å redde liv. Natt og dag. Fra mannen bak filmsensasjonen Heftig og begeistret kommer nå det unike portrettet av Norges kanskje mest kjente lege. Møt Mats Gilbert. Er du redd for Rune Bratseths kne? Jeg er langt mer bekymret for markedsliberalismens frammarsj i Europa. Yes, Drillo, my man. Det er dritsterkt å se de scenene, altså. Jeg blir det.